Mens Norge var opptatt med å feire gull, så skulle Frankrike og Finland gjøre opp om bronsjen, og det ble seende smått komisk ut. Og her stopper det helt opp da. Her stopper det helt opp, så vil ikke først... Dette er jo en parodi. Hæ? Dette er en snur. Nei, hva er det som skjer her? Hva driver med? Fett! Å, så gøy. Finnen måtte kjøre det. Det er alltid en dummass som går først da. Du aldri har sett så... Nei. Stopp! Nei. Ja, det endte som vi har sett tidligere VM. Førstemann ned bakken, den tapte duellen, og her ble det altså fransk medalje.